det må være nære 4 ting du liker med meg. Jeg liker, men det er sånn, det er vanskelig å tenke på alle tingene, for at jeg er trøtt i tillegg, og... Ja, dere pus. Jo. Du er flink, jeg synes jeg liker... Smoke. Ok. Ja, skal vi si det, Kate? Ja, vi sier det. Det er så helt feit. Hvordan ble dere kjent? Ja, det var Ruben. Ja, en felles kompis. Hei, bloggen! Centipede. Who can say